Kitty, jeg er lei, men det er faktisk sant. Pappa er nok det de kaller rakafant. Preben, jeg er like glad. Det er ikke penger jeg vil ha. Men Kitty... Preben, hør nå litt på meg. De har ny te for da foten på klampen. Vi to tar toget og trives i dampen. Blås i andre, vi har hverandre. Største lykken på jord. De drar på krus, kaviar og champagne. Vi skvalper rundt i en robot på vannet. Blås i andre, vi har hverandre. Største lykken på jord. Vi gifter oss i sus og dus, men ikke på et slott. Vi venter ikke orgelbrus, riksfyll av hele er flott. De får to unger, en gutt og en jente. Vi skal ha 14 og en til i mente. Blås i andre, vi har hverandre. Største lykken på jord. Jeg har gjort det. Jeg har faen ta meg gjort det. Du også? Å ja, jeg klarte ikke å holde på det. Jeg fortalte henne alt. Din idiot. Hvorfor måtte du det da? Hvor mye har du sagt? At jeg elsker henne. Å, bare det. Nå er det problem. Hva? Nå er det problem, altså. Hva er det? Spettervik er etter meg som en ørn. Ja. Vet du, han tok. Han grafser etter kroppen min. Jeg ser så oppi, så jeg klarer ikke å være så trøtt. Altså. På en time nå så har jeg vært uttørket sti. Så har jeg vært jordbær, så har jeg vært juletre. Og så har jeg danset leikassisten med to eldgamle og halvgamle. Så har jeg snakket damesnakk med damen i lyshus. Jeg klarer ikke mer. Altså. Jeg går. Jeg kapliserer det. Nå tar dere det helt med ro. Alt hadde gått bra om den fruktkompotten. Hva? Hadde oppført seg som en lady. Hva sa? Fruktkompott. Ja, visst. Men det kunne han ikke. Så nå har den egoistiske idioten tenkt å ødelegge alt for oss. Ja, vi skulle ha spurt gamle fru Køna likevel. Hun hadde vært på oss til the bitter end. For noen fjolls vi var som stolte på ham. Og jeg som trodde han var en stor skuespiller. Ja. For en håpløs situasjon han har ført oss opp i. Jeg er så forbannet at jeg kunne vri halsen om på ham. Se på ham nå! Herr Due, ja. Unge herr Due. Ja. Kjære vinter. Dere skulle ikke tilfeldigvis ha sett Donna Lucia noe sted, vel? Nede i hagen. Tusen takk skal du ha, gutter.
Ikke for de som har det. Onkel Babben! Onkel Babben! Kom onkel hit! Nei, onkel Babben! Jeg har lenka deg fast. Få den løs! Kom nå her! Nei, men jeg vil ikke! Men, hjelp! Nei! Hent min understudy! Hold opp med det tullet! Han er så flink, altså! Han er noe høyt oppe i statsbanen. Ja. Han er på Gjælo. Ja vel. Men du, når vi nå virkelig trenger deg for å lure Spetterik, så begynner du med dette tøyset. Det er ikke tøys, det er jo det fullt alvor det, så pass på det skal da. For faen ikke gifte meg med Spetterik. Nei, det behøver du ikke. Vet du, jeg kunne aldri bli lykkelig med en slik mann. Altså. Det er mulig det. Ja. Kjære onkel Babben, hadde det vært kjæresten din det gjaldt, så hadde vi gjort hva som helst for deg. Ja. Kan du ta, ikke ta på deg. Nei, unnskyld. Inn med Babben. Den er inne. Ja. Du, og så må du slutte å løpe etter jentene våre. Nei, jeg løper ikke etter jentene deres. Og så se etter at kjolen sitter ordentlig. Ja. Ja, se etter at den ikke leper. Det er så unett, altså. Den sitter flott nå. Hva, nå kommer de? Donna Lucia! Og vi har lett etter dem overalt. Mimmi og jeg må snakke med dem nå med det samme, Mimmi. Ja. Mimmi! Ja. Og Donna Lucia! Ja. Vet du, vi har et aldri så lite problem. Ja. Det har vi, altså. Si meg, ser jeg ut som et juletre? Neida! Nei, det var det jeg visste. Å, Donna Lucia! Ja. Vi lurte på om ikke de kunne være vår reddende engel. Ja. Nei, men så gå vekk litt da, Preben. Gå vekk litt da, kjære. Gå vekk litt da. Nå skal jeg spille engel. Ja. Endelig skal jeg lette. Altså, som de kanskje vet, så er Spetterik min formynder og gudfar. Og i fars testamentet så står det at jeg ikke får gifte meg imot Spetteriks vilje. Og så vil Spetterik at jeg skal gifte meg med en rik mann. Ja. Har du hørt? Ja, og nå er Kitty og Preben, du er kjempeforelsket i hverandre. Oh, ja. Men det er bare det at pappaen til Preben, han har rotet bort alle pengene sine. Ja, og da tenkte jeg at hvis jeg ikke snakker så blitt. Kan vi snakke? Jeg kan ikke snakke hvis alle skal snakke munn på en. Nå er det Mimmi som snakker. Ja. Nå er det din tur. Ja, nå er det flink. Og nå er Mimmi og Charlie også forelsket i hverandre. Ja. Ja, de har ikke noe mot at Charlie forlover seg. Ikke det minste. Kom igjen. Da kan du bli litt annerledes. Kom igjen, sånn dårlig. Nei, men så gå vekk litt da, Preben. Gå vekk litt da, Charlie. Gå vekk. Nå skal vi tre damene ha en liten intim samtale. Ja. Altså, jeg må si at det er veldig viktig, altså. De med vinger er de beste. Det er veldig viktig. Preben, jeg greier ikke lenger. Jeg går inn og setter over en kopp te, du, Charlie. Ja, du har helt rett. Jeg greier ikke mer, jeg heller. Du skjønner hva vi er ute etter, ikke sant, Donna Lucia? Ja, kan jeg gjette på at du er forelsket, begge vil forlove seg? Ja! Men ikke det er ok, det da? Jo da, men det er bare det at noen må be om fars velsignelse. Ja. Og så vil vi at de skal være en engel og gjøre det. Ja, engel som skal gjøre det, ja. Ja, altså på Spetteviks velsignelse, altså. For oss begge to. Å, det klarer de sikkert. Ja. For jeg tror nemlig at onkel, at han er svært begeistret for det. Å, Donna Lucia! Er det ikke litt kjølig? Ja, og de er så snill, Donna Lucia. Ja, men jeg kan si det på den måten at når du skal stå brud, og du skal stå brud, hvem skal være brudepike? Det skal jeg! Ja! Og da skal jeg ha setestadsbunad med høyt lin. Ja! Ja, og sølje! Ja. Men først, Donna Lucia, så må de få Spetteriks velsignelse skriftlig. Ja, det er det da. Ja, jeg skal klare det. Få friste han med noen av frukter. Melon. Ikke melon, men noen av frukter. Donna Lucia, si at de vil. Ja! Vi skal nemlig reise i morgen. Da er de nemlig vårt en. Ja, vi er altså vårt eneste håp, altså. Ja, pass på hvor langen er du. Donna Lucia? Ja. Har de vært forelsket noen gang? Ja, noen gang. Nei. Nei, jeg sier bare,
En gang forelsket, allting forelsket, sa ja. Ja. Donna Lucia, ja. De klarer å overtale onkel, ikke sant? Ja. De kan ikke si nei nå. Nei, nå, nei. Da går jeg hente Spettvika foran hit med det samme. Ja. Men jeg sier det altså, om han Spettvik så mye som tar på legemet mitt, så skal jeg ta og gjelde han. Donna! Hei på Tukki, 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 Tukki! Donna Lucia, ja. Jeg har lett etter dem i hele eftermiddag, og nå har jeg funnet dem. Mm. Og endelig så er vi alene, Donna Lucia. Nei, jeg tar siden. Ja, nå skal... Hva? Og de forsvant så plutselig. Mm. Jeg har ikke lyst til å presentere meg for denne eksotiske senioren. Jo, selvfølgelig har jeg det. Donna Lucia d'Alvadores, enkefru Lucy Bang Lerke, ja, en venn av dues familie som har kommet ut. God dag. Buenas dias. Hasta la vista. Hasta la vista. Ja. Jeg er Charles Tante fra Brasil. De vet at kaffen kommer fra. Ja, og de visste hvor interessant det er for meg å møte dem. Ja, sier de, er de interessert i kaffen? Ja, takk. Kaffe con leche. Ja, er ikke deilig med kaffe? Jo. Ja. Vet du hva? Nei. Jeg kjente deres avdøde mann svært godt. Jeg fikk et veldig sting i siden. Lege. Hva er det med deg da? Har du tenkt å stikke av? Du kjente min avdøde mann. Hva? Hva er det, onkel Babben? Du ser så rar ut. Er du syk? Nei, sting. Sting? Nei, det er altså den dama, den utspjåka kvinnemennesker. Hun kjente min avdøde mann svært godt. Her er te, alle sammen. Du må underholde. Så ta det nå. Nei, jeg tar ikke noe te. Donna Lucia skal skjenke opp te til oss. Vi har lagt te. Takk, ja, takk. Nei, spør om jeg koker og fløte. Jeg vil, Donna Lucia, jeg vil gjerne ha sukker og fløte. Ja, den vil gjerne ha sukker og fløte, ja. Det er typ musk, det. Tusen takk skal du ha. Ja, det er fint å ha litt sukker og fløte. Ja. Så må vi ikke glemme sukker. Sukker. Nei, for da blir det litt søtt. Sugar. Herre med bart. Ja, da må han ha litt næring til barten, og tar vi mye sukker. Ja. Og så kan vi ta i litt fløte, sånn. Ja. Og så skal vi ikke glemme å blande det godt. Røra rundt. Ja, da. Ja, det er hatt min. Nå skal vi ta det tilbake på kanon. Sånn tar vi det på. Og så setter hatten litt sekk på snei. Og så hører jeg rundt her, så er det ferdig. Kjæringer! Jeg har et glittrende forslag! Hva om alle ble sin middag her i dag? Ja! Vindsviner er du! Og jordbær, kompass! Herlig, ja! Ja, du blir vel du og Lucy. Jeg vet ikke. Jeg har jo niesen min med meg. Vesle Ella. Ja. Ella Dahl. Ella Dahl? Ja. Hvordan er den nyesa? Min niese Ella Dahl, ja. Er her? Ja, hun er her. Hun er her? Ja. Tenk. Nei, ikke middag til meg. Jeg fikk det veldige stinget. Og jeg må på ambassaden, altså, få en henvisning til en god lege. Det er så forferdelig. Jeg må gå med en eneste gang.